der. Og så setter de i gang. Han kom på oppløpet som kross på 1500 meter, Vegard Ulvang. Og Bjørn Dæhlie i gang, og han skal selvfølgelig da være utrolig spent på å se om det fungerer kroppslig sett, Bjørn Dæhlie. Men han har så stort forsprang at vi har de beste håp. Og her kommer Jari Isamette for Finland. Haha! Han var passert Gunde Svan, hvis ikke bildene lyd. Nei, der kommer Gunde. Og det helt klart at Gunde, som du antydde i Kristian, han ikke i kjempeslag her. Det helt klart. Han har muligens fått å føle det harde programmet. Han må ha gjort det, for dette ikke Gunde sitt beste slag. Dessverre for Sverige, og dessverre for den flotte skiløperen Gunde Svan. Finland var altså på avstand, og så etter to etapper. Da det 1,20,2 etter Norge. Nå det blitt mye, mye mer, som dere skjønner. 1,20,2, han har vel, var vi 35 sekunder eller noe sånt herfra. Litt vanskelig å si, for det mot mål. Nå går det vel kanskje litt fortere på disse skjøyteskiene, som ikke befengte med festesmøring. Men det helt klart at Vegard har gått veldig flott, men han har gått bra også, Jari Isamette. Det skal vi være klare på. Der en kjønnspassert. Samt altså det samme Sverige som lå 1,20,2 etter. Og det ikke så mye de har tapt på slutt, men de har tapt, og det det vesentlige. Norge bare øker, og så Finland i gang. Jari Rehtinen. 1,32 Finland etter. Torgny Mogren står der og tripper. Skal vel ta sølle da, tror de fleste her. 1,38 Sverige etter på tredje plass. Kan jeg bare fortelle dere at Jari Rehtinen ikke dårlig fristil, men han har den. Han er litt sjuk, så han på høst, så han har litt mindre trening enn vanlig, men han en god fristil. To som følger på Finland i 89, en feinefinish. Så kommer da den på østerrikeren. Han frekk nok til å gå opp på siden av, og kanskje forbi Italia. Men det blir ganske jevnt mellom disse to lagene i veksel, så vi gir den samme tid Italia og Østerrike altså, og delt fjerdeplass i det. Og det Maren som går ut for Østerrike og for Italia. Og inne her i målområdet blir det selvfølgelig da, uansett om vi det er mye nervøsere venting for Øyvind Skånes, Terje Langli og Vegard Ulvang. Det nervøsere, for det kan tilsynelatende virke så mye, men alt kan skje. Vinninger har løsnet, det vet vi. Beljaje mistet sin i 1976 i C5 og 1974 i VM. Der så sto Hans-Erik Larsen, var det vel igjen på startstreken med holdt å se vinningen i hånda. Så det kan skje mye rart i stafetter. Og Bjørn Dæhlie, han virker å være akkurat passelig på hugget her. Rasjonerer nok med kreftene, tar selvfølgelig ingen sjanser. Det om å gjøre å vinne her og ikke få beste tappetid. Han har altså vært litt laget med så hals eller vet, det ingen som vil si skikkelig hva dette består i, men de sier at han i dag skulle være fit for fight. Og vi håper at det korrekt. Det ikke så lett på toppidrett, men han merker dette før de begynner å presse kroppen sin. Da oss håper at Bjørn Dæhlie slipper på å presse kroppen sin så mye at han merker det. Hadde altså over halvannet minutt til gode på Finland. Med veksling, og vi får tilbake dette bildet hvor vår svenske venn går til høyre. Det har gått 1,10, der kommer de av. Det har gått 1,10, han hadde 1,32 til Finland. Vi ser at Torgny Mogren har helt oppe i ryggen på resen. Nå har det gått 1,20 fra svenske sekundanten. Jeg tror ikke at resenen kjører så veldig hardt her foran. Jeg tror han tenker bare på en ting, og det muligheten for sølv. Så lenge bildet ser slik ut, så ikke noe særlig ekstra i det hele tatt. Jeg tror det ser ut som de to går relativt rolig akkurat i øyeblikket. De har tapt utrolig mye. Ja. De har tapt over 10 sekunder, skal vi se her. Nå er det 10 sekunder som de har tapt. Og så skal vi stipulere at de passerte for eksempel der 1,47. De har tapt 5 sekunder. Ja, men da var det jo riktig som jeg sa da. Ja, selvfølgelig. Det er bare for å understreke dette her. Så gjorde de at de gikk og lurte på hverandre. Er det Ivar Formo som løper der til venstre? Det lignet faktisk på vår olympiske gullmedaljevinner fra 1976 på 5 mila. Ivar Formo, hvis det ikke var det, så unnskyld med det. Vi vet at han er her. Og Ivar Formo, han er vår siste VM- eller OL-vinner på 50 kilometer i 1976. Og på sett er det ny 5 mil her, og reser den fullt av Mogren. De sliter seg ikke ut med tanke på Dæhlie. De vet at det er for langt fram. 1,56. Torgny Mogren har slitt seg løs fra resen nå. Det har blitt noe mindre, ser vi. 1,47, det altså sekunder da. Han har gått inn, men det betyr jo ingenting i
dyr emulser som det er. Det er det. Det er det. Her kommer Resenda, som har måttet gi en god del slipp på Torgny Mogren. Er nå 2.10 etter. Det betyr at han er 23 sekunder etter svenskene. Og Silvano Barco, han ser en mulighet nå, tror jeg, til bronsemedalje. Det blir spennende å se. Han sitter opp der, så vi. Ja, men han har lagt opp til Resenden, men han er friskere enn Resenden. Var der. Han er 11, han er 21 sekunder etter ESM. Det er ikke mye han har greid å ta inn, men nå vet vi at vi, som jeg har sagt før, Stinnemann. Lørdag for en uke siden, da han vant. Her har vi en som har det også, og om han ikke behøver ta den fram akkurat nå, da, så har han tatt den fram lørdag for en uke siden, da han vant 15 kilometer fri. Han gikk i Ørska halve løpet etter eget sigende. Ja, det norske laget har vært ute i 1 time 38 minutter, så er det helt klart at det blir en knallslutt tid også på det norske stafettlaget. Det er ikke satt verdensrekorder i skiløp eller i langrenn. Men dette må jo være noe av det aller raskeste som har gått. Men det er jo veldig vanskelig da å sammenligne løyper, som sagt, og føreforhold og alt mulig. Så det er jo ikke sammenlignbart direkte. Og når dette VM er slutt, så gleder vi oss til fortsettelsen. Da er det lagt i spill, og det er Holmenkollen ikke minst. Og det må jeg jo si allerede nå at så svarte folk som nå bør være i Holmenkollen denne gangen for å hylle Bjørn Dæhlie og de andre, det bør være temmelig mange om de skal få betalt som fortjent. Ja, tenk om vi kunne få det samme været. Vi så jo representanter for Holmenkollen med Nyhus i spissen i går i hoppbakken. Så går altså Bjørn Dæhlie da inn de siste metrene. Norge vil ta gull på denne VM-stafetten over 4x10 kilometer. Vi har følgende lag, Øyvind Skånes, som slo knockout på alle i åpningsetappen. Terje Langli gjorde det samme på sin etapp. Og se, han hever armene over folket det han kommer inn på skistadion. Det er tusenvis på tusenvis av tilskuere. Det er norske flagg som vifter, det er finske flagg, det er svenske flagg, det er italienske flagg. Han vifter, han har så god tid, han er så lykkelig. Og her ved målstreken så står de tre andre, Øyvind Skånes, Terje Langli, Vegard Ulland, som alle har et kjempeløp har gått den beste etappen på sin etappe, og Bjørn Dæhlie går inn her. Bjørn Dæhlie går inn, jeg er verdensmester på 4x10 kilometer stafett, og første gang siden 1985 i september. Heia Norge, heia Bjørn Dæhlie, heia Øyvind Skånes, heia Terje Langli, og heia Vegard Ulvang. Ja, det var et stort øyeblikk. Og de norske flaggene, de kom på full stang og full heving med en eneste gang. Og vi så det på Bjørn Dæhlie. Det var ingen mann som hadde slitt seg ut. Han hadde bare gjort jobben sin. Og den delen av verket fullført han som de andre hadde lagt opp. Da, se på det her. Se på den gesten der. Den kommer vi til å se noen ganger på norsk grensen i løpet av dagen. Og vel forhåpentligvis også...